Hei, mitt navn Gunn Risa Nakken, og jeg jobber med barnevern og med samordning av oppdraget rundt barn og unge med statsforvalteren i Møre og Romsdal. Det mye spennende og viktig som skjer i tjenestene for barn og unge. Barn og unge skal få tidlig hjelp når de trenger det. Kommunen skal jobbe forebyggende og gi samordnet og helhetlige tjenester. Dere politikere har en viktig rolle, et stort ansvar og en stor mulighet til å sikre barn og unge et godt og samordnet tjenestetilbud i kommunen deres. FN sin barnekonvensjon forplikter oss til å ta vare på barn sine rettigheter. I planleggingen så kan dere stille dere selv spørsmålet: berører denne beslutningen barn og unge? I tilfelle så har barn rett til å medvirke, og alle beslutninger som berører barn skal være til barnets beste. Vi er ganske gode på dette i Norge, men vi har fortsatt mye å gå på. Et av læringspunktene etter pandemien er at barn og unge sin rett til å medvirke ikke ble tilstrekkelig ivaretatt. Nå ser vi konturene til de langsiktige konsekvensene til pandemien for barn og unge, blant annet tapt læring, psykiske plager og økt pågang til hjelpetjenestene. For at vi som voksne kan ta de beste beslutningene som berører barn, så trenger vi å ha barna sin egen kunnskap og deres perspektiv inn i beslutningsprosessene. Bruk barns kunnskap gjennom for eksempel ungdata, oppvekstprofiler og andre statistikker, men aller mest gjennom å snakke med barn og unge. Så bli godt kjent med ungdomsrådet i kommunen din. Systemer i kommunen kan være uoversiktlige for barn og familier. Hvem kan hjelpe med hva? Mange har opplevd å måtte henvende seg til flere ulike instanser som ikke samarbeider. Kanskje hjelpen stopper opp, og instansene skyver ansvar mellom seg. Dette ønsker vi å forbedre, og nå vil jeg nevne noen av de overordnede føringene som er viktig at du kjenner til, nettopp for å sikre bedre samordning og helhetlige tjenester. Barnevernsreformen ble iverksatt 1. januar 2022. Et av målene for reformen er at kommunene skal styrke det forebyggende arbeidet og sette inn tidlig innsats. Først og fremst så er reformen rettet mot barnevernet, men målene de nås bare gjennom endringer i hele oppvekstsektoren i kommunene. Og derfor så blir reformen også omtalt som en oppvekstreform. Endringene i velferdslovgivningen er støttende for oppvekstreformen. I 2022 ble det iverksatt endringer i 14 velferdstjenestelover. Lovendringene tydeliggjør kommunens ansvar for å sikre helhetlig hjelp til innbyggere som har behov for tjenester fra flere instanser samtidig. Samarbeid, samordning, rett til barnekoordinator og individuell plan er viktige nøkkelord her. Kommunestyret skal vedta en plan for å forebygge at barn og unge blir utsatt for omsorgssvikt eller utvikler atferdsproblem. Denne blir kalt forebyggende plan. Planen er et viktig verktøy for å sikre en forpliktende og systematisk innsats fra alle instansene i oppvekstfeltet. Planen skal definere overordnede mål og strategier og beskrive ansvar, oppgaver og samarbeid mellom tjenester og sektorer. Noen kommuner har vedtatt en plan, og det er mange kommuner som er godt i gang med planarbeidet. Her er det viktig at dere følger opp status, og ikke minst sikrer at barn og unge får medvirke i prosessene. Så vi har altså tre overordnede føringer for å nå målet om gode helhetlige tjenester, barnevernsreformer, endringene i velferdslovgivningen og kravet om en forebyggende plan. Samtidig så foregår det blant annet kompetansesatsinger, lovendringer og nye planverk innen skole og barnehage. Barn og unges psykiske helse, rus og voldsforebygging er store satsingsområder. I NAV og i samfunnet generelt så jobber vi for å forebygge utenforskap og bekjempe barnefattigdom. I alle disse føringene og satsingene så finnes det store muligheter for å lage gode tjenester for barn og unge. Det er kommunene som har det største ansvaret for å realisere dette i praksis. Og du har kanskje hørt utsagnet «It takes a village to raise a child», og denne landsbyen, det er kommunen din som barnet bor i. Familien, barnehagen, skolen, helsetjenesten, fritidsaktivitetene osv. Det er landsbyen som skal ta vare på barna som vokser opp der.
Det et stort samarbeid med mange aktører. For å lykkes med dette, så planlegging en grunnleggende forutsetning. Og det kan hjelpe dere til å se det store bildet, jobbe helhetlig og systematisk i planleggingen, og kommunestyret skal lage forebyggende plan. Det kan hjelpe dere til å styrke tidlig innsats og forebyggende arbeid, og ikke minst involvere barn og unge. Lykke til med arbeidet!